Gratulerer med 120-årsjubileet, folkens. Siemens er altså 120 år, Iberlona er vi bare 33. Ikke så mye kanskje til sammenligning, men sammen så representerer vi over 150 års erfaring og kunnskap. Siemens er veldig spennende å jobbe med, fordi det er en så komplett portefølje av forskjellige teknologier som vi trenger i det å løse klimakampen. Og så har Siemens kjempemasse flinke mennesker. En av de jeg har hørt om er Guri Tvedt Dragseth, ingeniør i Trondheim, som er med på å skape framtidens løsninger og få de gjennomført. Derfor henger hun hos oss. Det er store utfordringer vi står overfor, og sammen med Siemens så skal vi være med på å få fram teknologier for energieffektivisering. Vi er utrolig glad for at Siemens er en del av batterirevolusjonen, og nettopp det at Siemens er en så komplett portefølje av de løsningene vi trenger, gjør at vi er stolte av å jobbe sammen med dere. 120 år. Gratulerer. You rock.